Hei, og velkommen til en ny utgave av Bøffel-TV. Vi håper vi vant! Vi vant! Vi gjorde det! Det var helt fantastisk det vi greide å prestere i dag. Det var 3 sekunder igjen på klokka, og så skåret vi mål nummer 2. Det var jo helt fantastisk. Det var jo det. Ja, og i hvert fall når du ser av Sandefjord-keeperen også han drøy i kampen, så er det utrolig deilig å snu den kampen. Ja, det var jo... Er dette her det her? Magisk. Gå inn i historien som noe fantastisk. Vi i Bøffelberget vil gjerne takke alle som har gitt penger til denne aksjonen som vi har drevet med nå. Og der har vi da fått inn rundt 90 000 kroner på de få dagene vi har hatt denne aksjonen gående. Og dette er jo helt fantastisk, og vi vil gjerne takke alle i Bøffelberget, vi vil takke alle i Kanarifansen Lillestrøm, og alle som har bidratt med å gi oss den fantastiske bursdaggaven som vi har tenkt å gi til Lillestrøm Sportsklubb. Ja. Så vi vil gjerne på vegne av oss alle takke for at dere har støttet, og fortsett gjerne å gi. Da, Håvard, har du litt du skulle sagt? Ja, først må jeg bare si at det er ikke for sent å gi penger, det er bare å gi penger til Vi er LSK, vipse penger. Klubben trenger det, og klubben setter veldig pris på at du gir dem penger. Det gjør det. Det er en bursdaggave. Ellers så har vi faktisk i dag vært inne i garderoben til gutta etter kampen. Det kommer noen fantastiske intervjuer med blant annet Gud selv, Ståle Solbakken. Vi har fått tak i Ståle Solbakken, folkens. Helt utrolig. Før VG, Dagbladet, alle sammen, vi var her først. Ståle er med. Vi har også fått tak i Robert Labritsen, Torgeir Bjarmann, Simen Kinn Mikalsen har vi fått tak i, Frode Kippe som var med og snudde kampen i dag. Og selvfølgelig Brumunddal. Ja, nå er han konge fra Brumunddal. Han kom fra 20 timer, han er fra Brumunddal. Og Melgavis, han har vi et fantastisk intervju med. Så her er det bare å følge med, folkens. Dette blir kanonbra. Ja, Torgeir, gratulerer med dagen. I like måte. Takk for det. Hva synes du? Nei, det var en lang kamp, og bra den var lang, for da fikk vi en sjanse til å vinne, men det var en klassisk LSK-seier på å skulle gjøres på den måten vi elsker å vinne fotballkampen på, med duellkraft, masse folk i boksen og litt full fight, og så vinner vi til slutt. Så skulle vi gjøre det på en dag som i dag, og ta fram en sånn seier, så var det jo ekstremt moro på 100-årsdagen. Ja. Du får jo ikke gjort det på en bedre måte når kampen ble som den ble. Nei, og vi stanga, og i dag hadde vi vel 7 stykker til slutt som debuterte for LSK i Eliteserien. Så det er klart, i dag var det mye følelser i sving, og utrolig viktig å starte med seier hjemme og få vist publikum i hvert fall at vi har guts, råskap og rå vilje til å vinne. Og så etter hvert så kommer fotballen til å bli bedre også. Du skal også på jubileumsfestmiddag i dag? Jubileumsmiddagen blir vesentlig bedre nå. Ja. Jeg satt og lenge og vurderte, faen, skal vi gå på jubileumsmiddag nå, og så trevlig, og så ble det 1-1, og da tenkte jeg, nå blir middagen bedre, og så vant vi, da blir det kanskje 0 også? Ja, nå har ikke jeg for vann å feste på søndager, men så har ikke det bortsett at vi skal kose oss litt. Bursdag da? Det er bursdag, og det må vi, nå tok vi det veldig rolig i går, og det var sikkert noen som har kjørt litt hardere enn det vi gjorde. Ja, jeg skal bli hjemme i kveld. Vi skulle på jobb i dag, ja. så kanskje vi kan kose oss litt, men fokus allerede til onsdag på oss som holder på med dette. Vi skal til Molde, ta dem. Ja, nå blir det for så vidt sånn, da er vi litt utfordret på posisjon. I dag var vi favoritter, så Molde blir en fin utfordring, og så er det jo en kamp til søndag igjen, så det er en fin uke å komme godt i gang på. Da får dere ha lykke til i Molde, og kos dere med middag. Jo, gratulerer med dagen, Robert! Takk og like måte! Er det du som stod for regien, eller? Dette er jo PR-messig ganske greit. Det er sånn, altså, fra de første 85 da. Ja, men det er ikke seier som... Jo, jo, men i hvert fall når vi får det sånn, så er det jo jævlig deilig da. Det synes jeg også. Det var sånn når jeg tenker etterpå at vi skal ha noe middag der etterpå og sitte her med tap. Ja. Det var et helt katastrofe. Ja. Nå var det vi trengte, var en seier i starten. Ja. Så dette gleder vi oss over alle sammen. Ja. Og planen for kvelden er... Nå skal vi ha en middag for noen som er spesielt inviterte. Ja. Og så skal vi kose oss med det. Og så er det en ny kamp onsdag. Ja. Da er det bare å fortsette det vi har sluttet med i dag. Da får dere kose dere i kveld og ha en fortsatt strålende fødselsdag. Gratulerer med dagen!
Jo, takk I like måte. Takk, takk. Grei debut, eller? Ja, det ble jo det etter hvert. Vi følte jo at at lugga en stund, men altså det jo ikke noe gøy å tape på bursdagen sin. Bursdagen sin, så klart det det hjelper på veldig at vi altså får ikke gjort det på en bedre måte. Moro for for hele klubben og artig for meg også å debutere og og få en scoring og ja, avgjøre på 100-årsdagen. Det kunne ikke drømt om noe mer enn det. Det må være fryktelig stort å få lov til å gjøre, altså få lov til. Jeg så jo for meg at den, det sånn klassisk 40 meter over ja. Når du får den der. Du har fryktelig god tid. Ja, fryktelig godt skuddbein, vet du. Og du har det? Ja, ja, ja. Ja, ja det, det har noe med Brumunddal å gjøre, eller? Ja, det har jeg fått opp I Brumunddal, vet du. Ja, det liker vi. Ja, ja, ja. Ja, planer for kvelden. Det som jeg sa til han andre reporteren her, vi får ikke være med på noe, så vi får komme oss hjem mat og slappe av, legge beina høyt. Og gjør klart neste match? Ja, det jo allerede kamp onsdag, så vi får drøye den festen en stund. Hvordan, hvis jeg ser bort fra målet ditt da, som forresten var jævlig deilig, hvordan var det å deputere på Åråsen? 8500 tilskuere var ganske bra trøkk her I dag. Ja, veldig bra. Har du hatt en 20-10 opp I svingen her? ja, det klart det noe annet. Det jo... Det jo intimt her, nesten stappa, og klart man merker det. At, og merker det godt da, når vi først begynner å få litt trøkk mot slutten av kampen, at publikum girer seg opp, og da, da det gir oss den lille, lille ekstra energien da, til, å, til å ville ta det ekstra metra og for å vinne for klubben. Jeg ikke noe glad I 2010 da, så spillere som kommer derfra har jo alltid en vei å gå igjen. Ja. Men jeg må jo si at... det hjalp litt. To strekker under svaret, vi ferdig med det nå. Velkommen til Lillestrøm. Jo, hjertelig takk for det. Veldig deilig. Ja. Ja, Ståle, gratulerer med 100-årsdagen. Ja, takk. Lige måned. Takk for det. Du har sett hele kampen? Nei, det ikke. Jeg kom med fly, så jeg kom akkurat at Sandefjord skårer. Ja. Ja, men du fikk med deg det viktigste. Fikk med deg det viktigste. Ja. Hva synes du? Nei, det var egentlig en stor kamp, men det det ofte ikke I premierer, så det var viktigste var at det som skjedde, skjedde, og det var at det ble 3 poeng. Fordi hjertet ditt, det trenger vi ikke å tvile på noen gang. Nei, jeg fortsatt tilhører et tegn, altså jeg får lov å komme inn I garderoben og allting. Ja, du jo ikke sånn. Nei, det jeg ikke det. Nei, så det mange år siden jeg har vært inne I den garderoben her. Ja. Nå skal du på jubileumsmiddag slikt, eller? Ja. Ja. Sammen med andre gamle notabiliteter. Ja, sannsynligvis. Ja, ja. Men det blir hyggelig det. Det blir helt sikkert, så... Kose deg. Ja, si meg litt av det, eller bursdag av det. Ja, det... Det jo en svak kamp av oss, men det moralen I gruppa som gjør at vi får denne seieren her, så det smaker utrolig godt og helt fantastisk støtte I dag, så det var virkelig for supporterne denne her. For det, ja, du sier svak kamp, for det lenge siden jeg har sett så kjedelig 90, altså bortsett fra de siste 5 da, så hadde det omtrent ikke noe trøkk. Nei, altså, vi må finne ut en løsning der, for det var absolutt ikke bra nok I dag sett over rett, men... Det den kraften og den vilja som får oss fremover, og at vi vil få den seieren her. Så det var den som fikk oss dit I dag. Leverte bra, ble flyttet opp på venstre kant. Synes vi ble litt farligere når du fikk lov til å slå gode innlegg der også? Ja, jeg har jo spilt det litt før under Arno, så det var jo... Men det noen år siden nå, men jeg følte at jeg kom greit ut av det, så det, jeg bare tar den rollen han sier jeg skal spille, så I dag gikk det greit. Og hva planen resten av kvelden? Det vel å feire seieren litt med gutta, men samtidig så må vi tenke på at det en ny kamp snart igjen, så da vi reiste til Molde allerede tirsdag, så da bare gjelder det å få I seg mat og drikke, så da... Drikke, ja? Ja. Det bra, det fortjener det. Tror du får ta deg av den drikken. Nei, jeg ferdig, jeg den I går, veldig bra. Kommer inn og snur kampen. Ja, det var vel mange som var delaktige at vi gladde å snu det her I dag. Vi kriger dem I seng på en måte. Vi står kampen bra, vi presser på den spesielt I andre gang. Det solid, og det var en skikkelig krigermatch og en fysisk duellkamp. Og ikke det penspillet, men det gøy å vinne de kampene her. Det var sterkt også. Det deilig når de bruker en og en halv omgang på drøye tid, drøye tid og drøye tid. Så får vi det, begge målene rundt 90. Ja, det... Jeg har kjent på den følelsen så mange ganger, jeg hadde gått imot oss på slutten, vi har tapt kampene på det her, og nå endelig greier å snu og vinne på den måten her, det det beste som og
setter et punkt på den helgen her som helt fantastisk. Det har vært var spenning helt til bitter end I dag, og supporterne jublet. Det var fantastisk, og det var utrolig gøy, og jeg var bare super... ja, jeg kriblet skikkelig når jeg kom på slutten her. Jeg har bare lyst til å ta alle og krige med krigen den seieren inn gjorde til slutt. Så det gikk et par dækkelige dueller der, ja, det... smalt på noe voldsomt. Ja, det var litt overdøring med min del også, men det var regnet den. Skulle vinne kampen her, så det sterkt. Det var veldig deilig. Ja, det var det. Takk skal du ha.